I de siste 12 måneder har vi stadig kunnet gi nye meldinger som viste hvorledes de allierte luftstyrker har gitt krigen et nytt ansikt. Dag og natt blir den tyske krigsmaskinen angrepet på de mest sårbare punkter. I går var en eskadre på 80 amerikanske flygende festninger på ny ute og kastet en bombelast på flere hundre tonn. Denne gangen over en fabrikk i Norge, hvor det arbeides døgnet rundt med et stopp tyskerne mener kan komme til å spille en avgjørende rolle for utfallet av krigen. Dette var det vi fortalte den 17. november 1943. Hva vi ikke kunne fortelle den gang, var at bombardementet bare var en enkelt episode i et drama som kom til å vare i 5 lange år. Fra alliert side ble den mest spennende del av denne kampen ført i Norge av 11 sabotører fra det berømte kompani Linge. De landet i fallskjermer på Hardangervidda, hvor de slet i snø og is måned etter måned og holdt England underrettet om tyskernes disposisjoner. Denne moderne sagan, slaget om tungtvannet, begynte i 1939 bak Collège de France ærverdige fasadikken. Her foregikk et intenst vitenskapelig arbeid som ble ledet av den franske atomforsker professor Joliot-Curie. La science, l'industrie, la civilisation pourront progresser à pas de géant lorsque nous saurons contrôler la désintégration massive de l'uranium. Mais il nous faudra encore beaucoup chercher. Mais un jour, nous serons maîtres de cette immense réserve d'énergie. Ce sera une ère nouvelle. L'humanité tout entière en profitera. Je sais. En ce mois d'avril 1939, l'horizon politique est sombre. Pourtant, non. Je me refuse à croire qu'une telle conquête de l'homme sur la nature puisse servir à une œuvre de ruine et de mort. I laboratoriet i Paris går arbeid i atomforskningens tjeneste sin gang. De og hans nærmeste medarbeidere, professor Halban og laboratoriesjef Kowalski, står foran en viktig avgjørelse. Monsieur, je m'excuse. Vous arrivez à point. Je venais juste de dire à Halban que le moment est venu de décider de l'orientation que nous allons donner à la suite de nos expériences. Nos recherches montrent que l'emploi comme ralentisseur de neutrons du carbone ou de l'eau lourde, convenablement disposée dans la masse d'uranium, nous permettra de régler, d'obtenir la désintégration en chaîne de l'uranium. Votre avis, Halban? Le carbone est le moyen le plus pratique, j'en suis convaincu. Ce sera toujours délicat. Il faudra fignoler les proportions, les dimensions. C'est un travail de plusieurs années. Oui,
L'eau lourde nous permettra d'avancer plus rapidement. Mais il ne faut pas oublier que c'est un produit très rare. Et la quantité dont nous disposons au laboratoire est très insuffisante. Combien en avons-nous au juste? Une cinquantaine de grammes, tout au plus. Et nous avons calculé hier qu'une machine marcherait... Avec quelques tonnes. En attendant ces tonnes, une expérience décisive pourrait être tentée avec 100 ou 200 litres. Mais une telle quantité ne peut exister qu'à l'usine productrice. Il s'agit du stock mondial actuel. Et la seule usine qui produit cette eau lourde actuellement est située en Norvège, à Vemork, dans la région montagneuse du Télémark. Som en festning i stål og betong reiser fabrikken seg midt i fjellveggen. Men det er for fredelige formål den produserer. Kvelstoffgjødning for landbruket. Gjennom den bratte rørgata ledes vannmassene ned til kraftstasjonen, en av de største i verden. Dypt ned i kjelleren av fabrikken foregår en annen produksjon. Her faller sakte, dråpe for dråpe, en dyrebar væske, tungt vann. Så langsom er prosessen at hele produksjonen beløper seg til noen få gram om dagen. I Paris innvier Joliot Curie rustningsministeren Raoul Dautry i sine planer. Il faudrait donc tout de suite négocier l'achat du stock d'eau lourde, environ 160 litres, qui se trouve à Vemork, et l'amener à Paris. Tout à fait d'accord. La possession de l'eau lourde de Vemork est d'un intérêt capital. Et je crains que les Allemands ne nous aient déjà devancés. Hans frykt er ikke uten grunn. I Oslo får direktør Aubert i Norsk Hydro besøk av en utsending fra den tyske regjering. Die Reichsregierung legt größten Wert darauf, dass dieses Geschäft so schnell wie möglich zum Abschluss gebracht werden kann. Noch einmal müssen wir tief bedauern, dass wir Ihnen nicht entgegenkommen können. Ich wiederhole Ihnen, wir akzeptieren Ihre Bedingungen. Es ist keine Geldfrage. Dieses Produkt wird in so kleinen Mengen hergestellt, dass wir unmöglich eine geschäftliche Übertragung derselben vornehmen können. Geschäftliche Übertragung? Unsere Wissenschaftler sind der Meinung, dass das schwere Wasser zum Wohl der ganzen Menschheit dienen kann. Das bezweifeln wir nicht. Und glauben Sie, dass wir außerordentlich bedauern? Ich verstehe. Ich darf mich verabschieden. Meine Regierung wird Ihnen Ihre Entschlüsse mitteilen, die sie aus unserer Unterredung ziehen wird. I Paris konferere minister Dautry med en viss Monsieur A. Donc, vous êtes volontaire pour cette mission en Norvège. Vous êtes en effet tout désigné pour mener à bien cette négociation. Il est inutile, n'est-ce pas, que je revienne sur les risques de l'opération. Tout à fait inutile, monsieur le ministre. Ne perdez pas une heure. Vous savez comme moi que l'Allemagne peut attaquer la Norvège d'une minute à l'autre. Je vous confirme encore que tous les ordres sont donnés au deuxième bureau pour assurer votre protection. Et maintenant, bon courage, bonne chance, au revoir et à bientôt. Au kort tid etter er en hemmelig utsending på vei til Norge. Men den tyske spionasjen følger Monsieur A på hans reise og prøver å kullkaste planene. Oui, les Allemands ont pris la piste. Mais je pense que toutes vos précautions sont bien prises. Et que la sécurité de notre agent est assurée. Men Monsieur A kommer i god behold til Oslo, og direktør Aubert får et nytt besøk på sitt kontor. C'est un honneur pour nous d'aider la France et ses alliés. Merci. Tout le stock de l'eau lourde que nous possédons, soit 200 kilos, sera mis à votre disposition dès ce soir par le directeur de Vemork. Je ne puis que vous répéter avec émotion notre très profonde gratitude. Fra fabrikken på Vemork blir tungtvannet sendt til Oslo. Den hemmelige franske agent reiser ut til Fornebu flyplass, der bagasjen blir lastet inn i ruteflyet. Dette blir iakttatt med stor interesse av to tyske spioner som passer på ved avgangen.
Når denne bilen glir fram i mørket, aner de ikke at det er den som inneholder tungtransportholderen. De ser at franskmannen stiger inn i flyet. Det de ikke ser, er at han straks hopper ut på den andre siden og lister seg over mot et annet fly. Ruteflyet er startet, men den hemmelige franske agent stiger nå inn i det andre, det som inneholder den dyrebare lasten, og som forlater Fornebu ganske upåaktet. Det gamle trikket er lykkes enda en gang. Over Nordsjøen blir det flyet som tjener som lokkefugl angrepet av tyskere og tvunget ned på en flyplass ved Hamburg. Aufmachen, aufmachen! Bare alminnelig gråstein. Etter en reise fra Oslo til Edinburgh og derfra til Paris, hviler nå tungtvannet i kjelleren i Collège de France. 9. april. Den tyske krigsmakt overfaller Norge. Det er som selve snøen skyter flammer under slagene fra den mest fryktinngytende krigsmaskin verden hittil har kjent. Ennå er det ingen makt som kan stanse den. Svarte vinger dekker himmelen. Svære tanks velter fram på de trange norske veiene. Tyskerne marsjerer snart inn i Rjukan og besetter fabrikken på Vemork. Så følger invasjonen i Frankrike. Den uimotståelige stormflod velter fram over et land hvor alt som vokser blir meiet ned. Sivile flykter i endeløse rekker. Paris er truet. Beholderne med tungtvannet bringes bort fra Collège de France. Og de finner et foreløpig tilfluktssted i det gamle fengselet i byen Rion. Imens har tyskerne nådd Paris, og panservognene buldrer oppover Champs-Élysées. Så fortsetter en motorisert armé stormløp ned gjennom et Frankrike som ulykken fullstendig har damslått. Notre ne doit en aucun cas tomber entre les mains des Allemands. Je m'en doute. Il faut à tout prix qu'elle passe le Channel. Eh oui. Préparez son évasion. Établissez les ordres de mission. Je verrai le chef de mission britannique à mon arrivée à Bordeaux et là nous déciderons. Monsieur le ministre, je suis déjà assuré du départ de Kowalski et de Halban. I en villa i Clermont-Ferrand har Joliot Curie og hans medarbeidere på rekordtid innrettet et provisorisk laboratorium. Tout à l'heure, vous partirez pour Bordeaux. J'ai obtenu du gouvernement un ordre de mission vous chargeant de continuer les recherches hors de France avec l'eau lourde. Quant à moi, il faudra que je m'occupe des autres travailleurs des laboratoires. På ny må tungtvannet avgåre. Skipet klarer å slippe ut fra Bordeaux like før tyskerne kommer dit. Det transporterer tungtvannet til laboratoriene i England. Slik lyktes det å redde den lille opprinnelige beholdning av det dyrebare stoffet. Men om tyskerne gikk glipp av tungtvannet, så har de nå fabrikken. Deres stadig voksende krav møter imidlertid en seig indre motstand.
5000 Kilo, mein Herr. 5000. Dieses Jahr. Unmöglich, dazu brauche ich. Was Sie brauchen, bekommen Sie. Ich brauche 5000 Kilo. Auf Wiedersehen. Hallo, hier ist ein Blick. Hier will ich eine neue Teile hin. Hva er det den karen vil for noe? De vil at vi skal øke tungtvannsproduksjonen. Vet du hvorfor? Hvis det er det jeg tror, så må vi underrette de allierte omgående. Tja, hva kan de gjøre med det? Jeg synes professor Tronstad skal forelde dette. Du vet kanskje at han nettopp har kommet til London. London. Herjet og lemlestet av bombing. Det ubøyelige og ukuelige London er blitt sentrum for alt som heter motstand i Europa. Her har folk fra alle okkuperte land funnet et fristed. En av disse er den norske vitenskapsmannen, professor Leif Tronstad. Personally, I think sabotage is always more effective against industrial targets than bombing. I agree with you, Major Tronstad. If the small target... Yes. In this case, the target is particularly difficult. Look, and here, a seven-story steel and concrete building. And the heavy water room right at the bottom, there. It's a bad target for bombing. It certainly looks like a job for our new airborne troops. Nor is a damn difficult country for gliders, you know. Yes, we've got to get at that heavy water somehow. Maybe hard to land them close. I'm wondering whether British troops will ever get through those mountains. We'll send a small advance party on Norwegians. They can prepare a landing. They can guide them right in. Right you are, then. We'll get some airborne troops under special training, and you pick your Norwegians. How about sending Norwegian contact man over straight away? Keep us up to date on German movements. Good idea. And I know just the right man. He's a native of Rukam, who escaped to England a week ago. Nei, hjemme tror de bare jeg en tur i fjellet. Den eneste som vet nå min bror, Torstein. Nei, takk. Det gjelder jo å være tilbake hurtigst mulig. Ja. Vi kan droppe deg i natt, hvis været holder. Uh-huh. Vanskeligheten blir å få deg ned på rette sted. Nei, det greier seg nok. Får jeg bare et par gode skier, skal jeg være hjemme til middag i morgen. Det er fint. Altså, kontakt Vemork. Kontakt med oss. Lykke til. Takk. Så blir førstemann Einar Skinnaland sluppet ned over Norge. Vær er gunstig, det går etter timetabellen. Og før det blir mørkt, rekker Einar frem til Møsvatten, der broren, Torstein, er dammvokter for Hydro. Storsinn, høysinn, langmodighet og tyskere. Jogge sa jeg smør, ja. Han skulle vært mørbanken, tannere Hitler. Ja, du ville vel likt det, da. De er redden, skjønner du. Det er hele feilen, det. Men hadde jeg vært noen år yngre, så skulle jeg snakket et alvorlig ord med. Morgen, Torstein. Morgen. Morgen, Halvor. Morgen. Det som er innom, da. Har du vært henne? Jeg? Ja, vært en tur inn på fjellet og jakta litt. Det er fin ungdom. I stedet for å ta seg noe nyttig for det, så reker jeg rundt på ski. Kan du dekke over? Du, Torstein. Ja? Tror du du kan skaffe meg arbeid på Hydro? Jeg tror jeg kan skaffe deg jobb på dammen. Fint. Var det arbeid du sa? Jeg tror jeg begynte å høre dårlig i det siste, jeg. Jeg har tenkt å gå inn på litt tyskerarbeider, skjønner du. Å, din rakkefant. Å, ikke sikkert det er så dumt, Kitt. Vær så god. Takk. Hva vil du ta dette med dem? Ja. På professor Tronstads kontor i London hoper det seg hver dag opp nye meldinger om det som foregår på Vemork. Rapporter, mikrofotografier og detaljerte skisser fra tungtvannsfabrikkens sjef, ingeniør Brun og andre folk på hjemmefronten blir smuglet over grensen til Sverige og når frem til London. Dag etter dag, time etter time, følger professor Tronstad trusselen fra tungtvannsrommet i den befestede fabrikken. Dr. Brunn, wenn Sie nicht zu viel zu tun haben, möchte ich gerne morgen früh mit Ihnen die Baupläne besprechen. Ich bedauere, dass ich ein paar Tage nach Oslo reisen muss.
Ist mir schön, wird aber die Sache übernehmen. Dankeschön. Bitte sehr. Mikrofilmen ligger helt på bunnen av tuben. Du kan godt bruke tannpastaen hvis du vil. Det er bra. Jeg skulle ønske jeg kunne reise med deg. Vi trenger det her. Du kommer nok til å få en rekke oppdrag. Fra en flyplass i Sverige tar Brun veien til London. De opplysninger han har med seg kommer meget beleilig, da War Office allerede i juli 1942 har bestemt at tungtvannsanlegget skal sprenges. Just one more thing. In this job, security is more vital than ever. Don't contact Shinalan or any of the other resistance men except in real emergency. We won't. Besides, it might lead to reprisals on the civilians. There's always that risk with the Hun. In this case, it'll be an obviously military operation. British troops in British uniforms. About those troops, we can guide them in, all right. But I wish we could see how to get them out of Norway afterwards. Afraid there's no return ticket for them. They're volunteers. They realize it means prison camp for duration. Well, I don't think there is anything more. Is everybody happy? Why shouldn't they be? We get a pretty trip home. Så her. Ta denne med dere. Og så tar Tronstad farvel med gruppens leder, Fendrik Jens Anton Paulsson, telegrafisten Knut Haugland, sergeantene Klaus Hellberg og nestkommanderende Arne Kjellstrup. Gruppen har fått navnet Swallow. Den skal sendes i forveien og legge alt til det for de spesialtrenede brittiske kommandosoldater. Etter to forsøk som strandet på dårlig vær, blir de en natt i oktober 1942 sluppet ned i klart måneskinn, midt inne på Hardangervidda, nord for Songadalen. De kommer ned i god behold, med 12 containere fylt med mat, klær, våpen og ammunisjon. I den kraftige vinden blir materiellet spredt vidt omkring over fjellet, og det tar guttene to slitsomme dager å få alt samlet. Før strabassene begynner står guttene et øyeblikk og kjenner gleden strømme gjennom seg over atter og stå på norsk jord. Halvparten av matforsyningen og det utstyret som ikke er umiddelbart nødvendig skal legges igjen her som sikkerhetsdepot. I mellomtiden har lederen funnet ut at de befinner seg mer enn 150 kilometer fra målet. Denne avstanden må de legge bak seg på ski i isende kulde, og for det meste i elendig føre. Under slike forhold greier ingen mann å bære mer enn en 30 kilos pakning på ryggen. Det er 8 slike pakninger i alt. Det betyr at hver eneste dag må de gjøre turen 3 ganger over samme strekning. Korte rastene de under seg får hver mann dagens rasjon, som består av et lite stykke pemmikan, en håndfull havregryn, litt smør, ost og sukker og 4 kjeks. Den 21. oktober bryter det løs en voldsom snøstorm over fjellet. Svallet må slite seg fram i enda tyngre føre i løs, dyp snø. Thank you.
Men marsjen går videre. Det er langt igjen. Kjelken de finner gjør transporten lettere for dem. Og endelig. Endelig viser fjellet seg fra en vennligere side. Underveis forsøker de med jevne mellomrom og til avtalte tider å få kontakt med London. Men antennene på Home Station klarer ikke å fange opp de altfor svake signalene deres. Hver kveld føler de seg mer ensomme, mer forlatte i det store fjellølet. På ny bryter uværet løs over vidda, og det er samme slite om igjen. Skjelvende magnetnålen er det eneste som binder dem til livet. Etter 14 dagers mars når de slitne frem til Saueslakthytta, som ligger ved Sandvatten, og så nær målet at de kan bruke den som operasjonsbasis. Første gang siden landingen i Norge hører de svagt signalene fra London. Ganske svagt. Inntil det slukner som et lys i et vindblad. Megan. Akkumulatoren er ødelagt. Den tålte ikke vannet den gangen Hellberg gikk gjennom isen. Major Tronstads instruks i London var streng. Ingen kontakt med sivile. Men forbindelsen med hovedkvarteret i London er livsviktig, og Jens må ta en bestemmelse. Du, Klaus? Hellberg blir sendt til bygda. Men de tyske patruljene holder vakt over vidda. Hellberg er en dyktig skiløper. På et par minutter har han lagt de tyske soldatene bak seg,
Unntagen én. Uheldig vil at det blant tyskerne er en mellomeuropeisk skimester, en bayersk alpejeger. I fire lange timer kappes de to karene i dyktighet og utholdenhet, som om det gjaldt en sportskonkurranse. Men denne gangen er det med selve livet som innsats. Hellberg tror seg reddet for denne gangen. Jeg skal hilse fra tante Kjersti. Er dere kommet nå? Jeg har ventet på dere. Arne, du, det er en ting du må hjelpe oss med. Blant de utallige kodemeldinger på all verdens språk som søker seg veien og meteren mot hovedkvarteret, er det en som hittil aldri har nådd fram. Den lille gruppen på Hardangervidda er taus. London venter dag og natt på anropsignaler fra Swallow, men alltid på jord. Torstein sa han skulle sørge for ladning, du. Ja, den er fin. Skynd deg nå. Du er på luten allerede. Hei, der har vi den. For første gang er forbindelsen med London opprettet. Ikke lenge etter er 40 britiske kommandosoldater spesialtrent for aksjonen mot fabrikken på Vemork på vei til Norge i to glidefly. Inne på vidda blir en landingsplass merket opp med bluss. Men tåken legger seg ugjennomtrengelig over lysene og visker dem ut. Wish we could see a bit of this land of the midnight sun. You'll see enough of it before we get through this lot. Mean to say the sun shines all night? Cool, don't think I'd like that. Why not? Get a better look at those Norwegian blondes. Blimey, oh, I'd rather have a bit of dark. Etter at flyene forgjeves har kretset søkende om i natten, fjerner de seg for å forsøke med den knappe bensinbeholdningen de har igjen å nå tilbake til England. Det var siste sjansen denne månedperioden. Ja, det blir å vente igjen, det.
men bare ett av flyene kommer hjem og beretter om den tragiske hendelsen. Tyskerne får tak i dem som er sluppet fra det med livet. Hva er det igjen? Gjør opp, mann. Avstein. Kom, si. Ved ransakingen av soldatene før henrettelsen har nazi-offiserene funnet et avslørende kart. Rjukan, det betyr tungt vannet. Vaktposten omkring Vemork blir mangedoblet, men i London tar sjefen på Special Forces seksjon for Norge, Oberst Wilson, og major Tronstad kampen opp på ny. This is a most unfortunate business, and the whole job will have to be tackled again in quite another way. I have expressed to combined operations our deep sympathy on the sad disaster, and have suggested that special forces should take the operation over, using Norwegian officers and men of the Linger Company. They have agreed, and the permission of the War Cabinet has been obtained for the transfer of responsibility. From what Bruhn tells us, Professor Tronstad, I feel sure the job can be done with six men. This will necessitate using one aircraft only. I've already telephoned to Scotland to this effect, and intensive training will begin tomorrow. That is grand news, Colonel Wilson. I'm sure we can manage it despite the extra precautions the Germans now are bound to take. Tyskerne er blitt engstelige. De arresterer alle mistenkelige sivile på Rjukan og deromkring. Torstein er en av dem. Einar skjønner at tampen brenner og at det er på tide å komme seg unna. Han slutter seg til Swallow-karene inne i fjellet. Her oppe er kulden enda strengere. Det er enda vanskeligere å få tak i mat. Det er som om alt liv har forlatt jorda. Swallow finner ly i en hytte her oppe. Et nødt tørftig ly mot en av de verste vintre Norge har kjent på en mannsalder. Stormen raser nesten uavbrutt. Den river med seg den primitive antennen som skal være bindeleddet deres med verden. Hver dag må den repareres på ny. Brenselet ligger dypt under snøen. Tørve er en ren Guds gave i denne golde naturen, hvor selv dyra har måttet flykte for Fimbulvinter. Og jeg er så sulten, gitt. Det skriker i magen på meg. Gjerne bedre en bukseknapp på at det første igjen sier når han kommer inn der. Jeg skjønner og begriper ikke hva regnen har gjort av seg. Ok, vi vedder. Jeg trenger ikke knapp. Ja, har ikke fått tak i noe i dag, så... Samme forbannet det er å føre dag ut og dag inn. Jeg skjønner og begriper ikke hva regnen har gjort av seg. Nei, gi det! Det er meg som vant, han sa det jo! Nei, det var ikke det første han sa! Hva er dere flirer da? Arne har med grønnport til oss. Her! Regnmåse? Du skal vel ikke ha oss til å ete det, vel? Ja, noe må vi ha å fylle magen med. Litt næring er det vel inn. C-vitaminer om ikke annet. Folk blander jo i brød i barkebøstida. Ja, og rein lever jo han. Ja, det er stor forskjell på det. Den tygger drød, den har sju mager. Sju, den har vel fire vel? Han har i alle fall mange nok. Jeg har nå bare én. Den er temmelig tom. Ja, vi er jo ikke drødtyggere, så vi er nødt til å koke den først. Mer salt. Tror du det? Ja, lukt der.
book. Er det noe nytt? Og det er vanlig. No operation tonight. Nei, nå begynner det å boble, gutter. Dekk bordet. Ja, dekk bordet, gutter. Når krigen er over, skal jeg ikke bruke døret på kvinnfolk. Da blir det mat for alle penger. I Skottland ligger de norske soldatene i hard trening og forbereder seg til oppgaven. There is no need to emphasize the importance of the gunnerside operation and the need to keep the knowledge of it restricted to the fewest possible number. The job must be coordinated to the highest degree. Special training, supplies, up-to-date intelligence, air transport. We quite understand, sir. We are very fortunate in having my friend, Professor Trunstad, as our colleague. And he may be regarded as our specialist advisor in all particulars. The intensive training of gunnerside is in progress. The six men are among the best in the Linger Company. It is our job to see that they are helped in every possible way. We have a model of the special plant built from the sketches and the photographs brought us from Norway by Mr. Brunn. And now, Colonel Ream, I want you and Professor Trunstad to discuss the details and the possibilities for the operational party. That's all for today, gentlemen. Swallow-gruppen kjemper seg videre gjennom slit og savn. I to døgn har Jens ligget etter regn. Tredje dags morgen øyner han den. Ute på kvelden kommer han på skuddhånd. Kjærkommet er det fordi det er selve julekvelden. Varmt reinsdyrblod gir kroppen liv og krefter. Samme dag er Helberg nede i Rjukan for å samle opplysninger. Han kan ikke motstå lysten til å legge veien om hjemmet sitt. Men instruksen er uforandret. Ingen kontakt med sivile. Ingen kontakt med sivile. Og de feirer julen så godt de kan inne på fjellet. Litt av et måltid, da. Ja, det var ikke dårlig. Jeg lurer forresten på om vi ikke skulle hatt daua til dessert. Ja, er det ikke rart, gutter? Når en ser filosofisk på det, altså. At det virkelig går an å bli så glad. Så fabelaktig glad. Bare av mat. Så ser de glad ut, Eil. Nei, jeg orker ikke. Jeg er så stappmett. Det er jagge snodig, gutt. Jeg sitter og spiser regnmage som grønnsaker, gutt. Og synes til og med at det er godt. Det ville jeg aldri trodd før krigen. Nei, skjønner. Måsene er bedre enn han har vært en tur innom regnen. Nå, hvordan går det med dikter, da? Shakespeare? Ja, jeg vet ikke, det. Da skal dere få en smakbit av meg selv, gutter. Ja. Ser han i det fjerne regn, glemmer han slit og vonde bein. Han jager over store saura.
Det lyser mord av begge øyne. Det gjør ikke noe at Shakespeare døde. Nei, det er best å spare på strømmen til London. Kom med julehilsen til oss. Ja, det blir vel det gamle, det. No operation tonight. Ja, det tror jeg de allierte kan være glad for, gutt. Og de kommer nok før eller senere. They'll be coming round the mountains when they come. They'll be coming round the mountains when they come. Singing ay ay yippee, ay ay yippee, ay ay yippee, yippee ay. They will be drinking Johnny Walker when they come. They'll be drinking Johnny Walker when they come. Singing ay ay yippee, ay ay yippee, ay ay yippee, yippee ay. They'll be wearing silk pyjamas when they come. They'll be wearing silk pyjamas when they come. Singing ay ay yippee, ay ay yippee, ay ay yippee, yippee ay. Husk på dem som dro foran og offret livet. For deres skyld, sørg for at operasjonen lykkes. Dere forstår kanskje ikke fullt ut betydningen i dag, men det dere gjør nå er Norges historie om 100 år. Lykke til. Atter tar Tronstad farvel med en liten tropp norske gutter fra kompani Linge. Lederen, Henrik Joachim Rønneberg, nestkommanderende Knut Haukeli, Fenrik Kasper Hitland, sersjant Birger Strømsheim, sersjant Fredrik Kaiser og sersjant Hans Storhaug. Denne gruppen har fått navnet Gunnerside. De kommer ikke i silkepyjama som Svonoguttene kjempet om i sangen, men i hvite forsvinningsdrakter. Det er den 16. februar 1943. Inne på vidda brenner blussene på ny. Igjen høres motordur over fjellet, men hele natten går. Nei, nå har det ikke vært i Eurekaen på lang tid. Da nytter vi nok ikke å vente lenger. Tung om hjertet vender Svolokarene tilbake til hytta. Vi får sende den vanlige meldingen. Ennå ingen kontakt med Gunnerside. Uværet raser på fjerde dagen. Leting umulig. Det er ikke mer å si. Er de ikke kommet i hus nå, ser det svart ut for dem. Men er det ingenting vi kan gjøre, da? Ikke dette været. I midlertid er karene fra Gunnerside likevel blitt sluppet nedover vidda, bare mye lenger nord. Flygerne så ikke blussene gjennom skydekket. Gunnerside prøver å finne Swallow, men uvær tvinger dem tilbake til en hytte ved Skrykenvatnet, som de var så heldige å finne den natten de landet. Om morgenen, den sjette dagen, bryter en strålende sol gjennom snøkavet. Gunnerside starter på den posisjonen de har fått oppgitt som Swallows basis. Underveis får de øye på to skiløpere. Er det venn eller fiende? Vi venter her, vi. Hvor tror du de kan være? Ja. Vi må i hvert fall komme denne veien. Ja, hvis det ikke er kjent til noe så. Knut, jo! Hvor var det, Knut? Hvor var det? Hvor er det? Hvor er det? Hvor er det andre nå? Hvor er det? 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 Hvor er det?
Endelig Swallow og Gunnerside forenet. Sammen fortsetter de mot den siste framskutte post, Fjøsbudalhytta, i fjellsiden rett opp for Vemorkjuve. Ja, du får nok vente på tur, Klaus. Og det haster ikke. Min tur kommer nok. Har du tenkt å ta med det, Savi? Hold kjeft. Dette skal jeg greie. Hvor lang lunte kommer du til å bruke? Vi har 80 sekunder, men blir nødvendig, så kutter vi ned til 30. Da bruker du 30, skal dere jage på løpet. Yes, se her litt. Er du sikker på at opplysningen om disse minefeltene er riktig? Ja, hvis de ikke har flyttet de siste dagene, så. Jernbaneporten burde være sikker. Hvis ikke, så merker vi den opp. Hør her, er alle sammen klare over hva de har å gjøre? Ja. Dere kjenner det tyske vaktholdet. Og blir det kamp, så er det dekningsgruppens jobb. Ok. Sprengningsgruppen går rett på målet. Ja, det er sant. Her er et ekstra tenningssett til hver av dere. Hender det meg noe, eller skulle planen klikkes, så handler hver enkelt efter eget skjønn. Og til slutt, husk hva Trondstad sa. Denne krigen er tungtvann viktig. Operasjonen må lykkes. Skulle noen bli såret, så han ikke kan komme seg unna. Ja, så får han selv avgjøre hva som er best. Selv mener jeg det er klokest å ta sitt eget liv. Noen spørsmål? Ok. Vi starter om en halv time. Veien mellom Fjøsbudalhytta og fabrikken er lang og farefull. Først går den på ski nedover bratte fjellet. Ved den hvite prikken blir våpnene enda en gang ettersett, og skiene lagt igjen. Det siste stykket ned støtningen før juvet, og opp igjen på den andre siden, er sabotørene nødt til å klatre. Helt udekket må de så følge jernbanesporet, den eneste mulige adkomsten mellom maskingeværposter og landminer. Telegrafistene er blitt igjen for å holde kontakten med London. Nå er de underveis. Ja. Synd vi ikke kunne være med. Tja. Det er heldig med før, iallfall. For meter har Helbe lagt en rute som snor seg mellom de tyske vaktpostene.
Før selve framstøtet mot fabrikken tar sabotørene av seg de hvite forsvinningsdraktene. Angrepet skal utføres i full uniform for at tyskene ikke skal få påskudd til å behandle dem som franktirører.
Vel, Kari, vi setter i gang. Haukeli forviser seg om at det ikke er lagt elektrisk strøm i nettinghjæren. Zahnlose Sache. Opp til veggen. Hva er meningen med dette her, da? Vi kom fra England for å gjøre litt vanskelig for tyskerne. Se noe godt etter. Du skal forklare hvordan en engelsk uniform ser ut. For å si om de har forhørt. Men vær forsiktig. Du må ikke lage kortslutning. Tror du vi er kommet her for å reparere, kanskje? Det kan bli eksplosjon her. Ja, det var liksom det som var meningen, da. Det er bare meg. Vel, kom inn og hjelp, da. Hvor er nøkkelen, hytterdøren? Jo, jeg skulle da ha den. Hold hendene oppe. Hvor har du den? Jo, jeg
Har den i skuffen der? Sekunder? Nei, jeg kutter den ned til 30. Ja, på nytt. Ja, men jeg må bare finne... Hva for noe her? Ja, du skjønner, jeg kan ikke få kjøpt nye. Ja, på nytt da. Ja, men brillene mine, jeg må ha dem. Har jo på nesen min. Ut da! Løp opp krappene. Løp opp! Lassen Sie diesen Kanal zumauern. Jawohl, Herr General. Großartige Sabotageleistung. Verflucht. Dies muss alles sofort wieder aufgebaut werden. Aber wie können wir... Sofort! Und damit die Zeit, die durch diesen Unfall verloren gegangen ist, wieder eingeholt werden kann, verlangt das Reich noch bedeutend gesteigerte Produktion. Jawohl, Herr General. Die Saboteure müssen ja noch im Gebirge sein. Man muss die Kerle unbedingt festnehmen. Ob lebend oder tot, ist mir egal. Sabotørene er allerede nådd langt til fjells, mens tyskene finkjemmer distriktet. Men vinden er stor. Oppe i ensomheten tar guttene avsked med hverandre. Fem mann skal gå i full uniform den lange veien til Sverige. To drar mot Oslo til andre oppdrag som skal utføres. Mens de to siste blir igjen i fjellene i Telemark, hvor de holder kontakten ved like med de lokale hjemmestyrker og med London. London, hvor Churchills mot og fasthet begynner å bære frukter. Foruten Vemork-sabotasjen som man får direkte rapport om, har den britiske statsminister også fått andre gode nyheter. Sovjet-hæren begynner sin offensiv. Afrika trenger den 8. brittiske armé Rommels tropper tilbake. Amerikanerne okkuperer Marokko, Algeri og Tunis.
Hver natt hamrer de allierte flyvåpen løs på de tyske byene, som med bitterhet tenker på Görings løfte. Aldri skal et fiendtlig fly komme inn over det tyske riket. Kirkegård i sand. Kirkegård i snø. En hel generasjon ofres for å tilfredsstille denne dystre mannen i feltgrå frakk som inspiserer sine rustningsfabrikker. Goebbels har det travelt med å forklare herrens elastiske tilbaketrekninger for massene i Nazi-Tyskland, samtidig som han truer verden med den totale krig og med de hemmelige våpen. De hemmelige våpen. I fabrikken i Telemark har tyske ingeniører forsert gjenoppbyggingen av tungtvannsanlegget. De tyske vitenskapsmenn har ikke oppgitt håp om å trenge inn i atomkraftens hemmeligheter, og under bevoktning av SS-soldater går produksjonen døgnet rundt. Tungtvannsdråpene faller hurtigere, stadig hurtigere. Langs hele Europas kyst reiser tyskene sin atlanteravsmur. Den tyske propagandaen slynger ut sine trusler. London skal bli ødelagt som Kartago ble det. Det ser nesten ut som om trusselen skal bli til virkelighet, for på denne tid da vektskålen tydelig begynner å vippe, skjærer V1-prosjektilene over kanalen. Men krigens tommel når ikke inn til stillheten i det norske høyfjellet. Her lever fremdeles Knut og Einar, som fikk til oppgave å holde London underrettet om hva tyskerne foretar seg. De oppholder livet med jakt og fiske, sammen med en ny kamerat, som de har døpt Bamse. Steinhytta som de har bygd med egne hender, kaller de Bamsebu. Nei, du skjønner. Kvinnefolk. De har ikke det minste greie på hvordan reinsdyrskjøtt skal lages. Nei, det skal være rått som oksesteik. Ja. Nå, det er ikke rart å tenke på. At når alt dette her er over en gang, hvordan vi kommer til å legge ut for all verden om hvor fabelaktig fint vi hadde her oppe. Og nå ser det ut som tyskerne har gitt opp razzia nå. Ja. Det holder jo viddasperret ennå. Ja, men det er bare en fordel for oss, så slipper vi ha disse turistene rekene rundt her støtt. Vi forsøker å sperre oss inne, men vi stenger ikke oss ute. Nei, men Bamse da? Nei, Bamse da? Ja. Bamse? Spiser du på bestillingslista mi? Kroken er sulten, da. Ja, neste gang vi setter opp liste til London, jeg tror jeg får be om 4 slepp med hundekjeks til Bamse. London får etter hvert meldinger om at en stor tungtvannsbeholdning samles opp på Vemork. Noen av meldingene blir oppfanget av tyskerne, som er dratt opp i fjellet med sine peilapparater for å prøve å finne den hemmelige senderen. De bruker også speiderfly. De har til og med sendt ut en styrke på 14 000 mann som har gått manngard over Hardangervidda. Knut og Einar må flytte fra sted til sted. De er vant til fjellkarer og kjenner hver sti og hver stein bedre enn fienden. Nå begynner det å ta på i lengden og ligge sånn fredløs i fjellet. Nå synes jeg ikke han er reisen over snart kunne foreta en liten invasjon. Du får ta og sende en telegram til. Nei, jeg tror det er ikke. Men du, Knut, alvorlig tatt. England er jo sjokkfull av soldater. Og Vestvolden, det er bare noe stort kjempebløff. Du tar ikke munnen litt på full nå, da. Nei, du kan barke løs på Frankrike, på Belgia,
På Nederland. Ja, på Norge også for en slags skyld. Mm, så hvis jeg hadde vært Eisenhower akkurat nå... Da har du gjort akkurat sånn som han sitter og beregnet og spekulert og kalkulert. Nei. Ja. Men akkurat der forskjellen på Eisenhower og meg ligger, skjønner du? Jeg vil ikke kaste bort tiden på å sitte sånn og spekulere, jeg. Mens andre, kanskje, får hele kaka. Å, jeg tror han likevel Eisenhower vet det bedre enn deg. Nei. Jeg vil slå til her, jeg. Jeg tror neppe Eisenhower har en sånn sjanse å gå fra seg. Ikke på avse ellers, jeg. Men den vending som krigen nå tar, viser at Eisenhower ikke kaster bort tiden. Og heller ikke de alliertes politiske ledere. En ny vinter har lagt seg over fjellet. Alltid er Knut og Einar på flyttefot sammen med Bamse, for jakten på dem drives uten stans. Tyskerne fortsetter med peilingene, og nettet snører seg sammen for hver dag som går. Men patruljene klarer ikke å oppspore dem likevel. Guttene finner seg alltid nye smutthull. De sirkles inn et annet sted, og igjen er patruljene ute. Vi har funnet oss en lun plass her. Ja. Bamse! Prata. Pappa. Jaggu er dette ditt et underliv. Ikke sant, Bamse? Amerika tar mer og mer aktiv del i krigføringen. Rapportene om den svære tungtvannsbeholdningen som ligger klar på Vemork fører til at 80 bombefly blir sendt ut med kurs mot Norge. Berlin føler nederlagene. Hitler stemmer tonen enda høyere og skriker: «Må Gud tilgi meg krigens siste 8 dager!» Og enda en gang makter han å vekke mengdens begeistring. Kontaktmannen ingeniør Sørli er alltid den som bringer guttene nyheter fra Rjukan. Ødeleggelsen ved bombingen av fabrikkene ble ikke fullstendig, og Sørli har nå fått nyss om at tyskerne omgås med nye planer. Jeg har nettopp fått greie på at tyskerne har gitt opp hele tungtvannsproduksjonen på Vemork. Nå vil de flytte all beholdningen og alle apparatene nedover til Tyskland. Jeg antar det dreier seg om ca. 10 000 liter. Og det der, det er 2 års arbeid for tyskerne, det. Denne prosessen den foregår jo i flere stadier, og etter hvert økende konsentrasjon. Vet forresten dere hvorfor dette tungtvannet er så fryktelig viktig? Kjemikerne på Hydro, de snakker om atomkraft. Vet du hvordan transporten skal foregå? Ja. Tog fra Vemork. Tyskerne har forresten sendt oppover noen SS-soldater allerede som skal beskytte det. Så kommer det til å gå ferge fra Mel, ned i Tinnose. Og fra Tinnose går det et spesielt tog ned til utskipningshallen. Vet du når? Nei, men det er ikke lenge til. Vi har London på lufta om en halv time. Vi må se på satt av telegram ut. Nå skal Tromstad få noe å tenke på. Nå blir det alvor. Tungtvannsanlegget og hele beholdningen skal føres til Tyskland neste uke. Stopp. Tog, mel, ferge, tinnose, utskipningshavn, Skien. Stopp.
Färja eneste svake ledd, men sänking färja vill koste norske liv stopp. Sänd fullständige order. Och sen dit med universitet. Tack. Ja. This is definitely. We'll get right here. Fra den allierte overkommando får major Tronstad instruks om at tungtvannet ikke under noen omstendighet må nå frem til de tyske laboratorier. Ordren når gjennom eteren den lille stasjonen på Bamsebu. Senking av ferja må utføres for enhver pris, selv om tap av sivile uunngåelig. Stopp. Heldig utfall, absolutt nødvendig. På ny glir to skikkelser nedover fjellsiden. Det er en ulike kant de nå skal ta opp. Jeg liker ikke denne jobben, Eder. Det kan koste menneskeliv. Hvis tyskerne får tungtvannet, så kan det koste mer. Går den riktig, Anne, klokka? Ja, vi får komme oss av gårde. Er det nok nok? Ja, jeg har litt bensin også. Vel. Måtte hun gå. Hører du skritts i drag uten oss. Det ser ut som alt er dødt og stille på ferget hvor latten skal gjøres som bor i morgen tidlig. Thank you.
Hva er det her å gjøre? Men Gestapo er i rukene, vi må unna. Ja, så er det sånne karer. Nå må dere gjemme dere nå. Ja. Og ja, så. Ja, vi har et sted her på ferja som jeg tror er stikk ned her. Nei, vi må hente mat først. Ja, mat, det skal jeg skaffe skyndere nå. Nei, vi har noen saker på rukene vi må hente. Hvem skal jeg sende bøter? Nei, vi må hente det selv. Vi kommer tilbake i morgen tidlig før ferja går. Og ja, så. Ja, all right. Men da får jeg greie dere alene. Og jeg er fri i morgen. Du blir ikke med i morgen, da? Nei, ikke i morgen. Det er fint. Das Licht brennen lassen. Höchste Alarmbereitschaft. Tyskernes Plan er å frakte tungtvann over Tinsjøen, videre med tog ned til utskipningshavna, derfra med båt til Hamburg. Men engelskmennene har tatt sine motforholdsregler. Undervannsbåtene er nådd frem i tide. Der ligger skipet som skal overta transporten og venter. Og i London venter Tronstad enda en gang. Yes, I'm certain this is our best bet. I think so too. Hold,
bara. Och så letter flyene och övertar vakthållet. Die Ferien sind gesichert worden. Aber natürlich, sogar von oben. De tre sabotørene er allerede på vei tilbake til Bamsebu. Ennå er det 3 minutter igjen. Februar 1944, mens Tinsjøferje går til bunns, mister det tredje riket sin siste sjanse i kampen om tungtvannet. Kampen ble vunnet av en håndfull menn. Alle gjorde de sitt ytterste, også i nye oppdrag, helt til den dag krigen var vunnet. Hjertet gjemmer de for alltid minne om han som var selve sjelen i deres arbeid. Major professor Leif Tronstad, som selv fant døden i disse fjellene i kampen for Norges frihet.